trykk og temperatur. Før du kan bruke trykkmåleren til å beregne hvor lenge luftforsyningen vil vare, trenger du å vite en annen viktig fakta. Trykket blir påvirket av temperatur. Mer nøyaktig kan vi si at trykket og temperaturen er direkte proporsjonale. Hvis en verdi øker, gjør den andre også det. Flasker blir varme mens de fylles. Senere, når de er kjølt ned, faller også trykket. Dette er ikke overraskende, det er normalt. På den andre siden, hvis du lar en flaske ligge i solen eller et veldig varmt sted, vil trykkmåleren vise et høyere trykk. For eksempel, hvis en flaske som viser 200 bar ved 45 grader Celsius kjøles ned i vann som holder 15 grader, vil trykket være 180 bar når temperaturen er utlignet. Når du kalkulerer hvor lenge luften i flasken vil vare, må du ta dette med i beregningen. Så husk dette når du måler trykket i en flaske som nettopp har blitt fylt eller som har ligget i solen i en lengre periode.